Jeg liker potet og knøll. Potet, jeg liker potet. Nei, ha det. Dumt, potet! Og sa han, det var dumt. Nei. Nordland, jeg! Og sa han, det var vondt. Yay! Ai, sånn ja. Det var vondt. Oi, ai. Oi, sånn. Nei, nei, ikke kjøfly. Nei, nei. Ai, hjelpes meg. Oi, sånn. Hjelpes meg. Nei, nei, nei. Ha det.